alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så har jeg hatt en så stressende morgen, og jeg har vært helt sånn, jeg har gjort så mye, og det føles egentlig veldig digg at klokka er 11, og jeg har gjort veldig mye på denne morgenen her. Jeg har jo vært syk en stund, jeg er fortsatt litt syk, men jeg tenkte uansett å lage en Bali guide for dere, fordi det er det helt sykt mange av dere som har etterspurt, og jeg synes også den videoen her er litt sånn tidløse, fordi det er jo ikke sånn at alle drar til Bali på et og samme tidspunkt, men ja, når noen av dere kanskje planlegger å dra til Bali, uansett når det er, så kan dere se på denne videoen her og høre litt om mine erfaringer og tips og triks da. Jeg så nå at brillene mine skinte veldig lyset, så jeg tar dem av, ja, så blir det mest mulig behagelig for dere å se på. Lone og jeg, vi dro til Bali fra den 17. mars, 16. eller 17. mars til den 2. april, og jeg har egentlig bare tenkt å fortelle dere om alt fra reise til kostnader til opphold og everything you wanna know. Jeg spurte dere jo på Instagram, og jeg fikk veldig mange ulike spørsmål, så jeg har samlet det litt her nå på et notat, og tenkte å starte med å snakke om flytider og priser og ja. Vi betalte vel omtrent til sammen 10.000 for fly og hotell, og vi gikk først litt rundt og så på pakkepriser på ulike sider som har de tilbudene, og kom frem til at det som lønte seg for vår del var å bestille gjennom Qatar Airways sin direkte bestillingsside. Så vi gikk da inn på Qatar, fant noen billetter der, vi hadde 2 mellomlandinger, så det var liksom bare sånn det ble. Nå har jeg noe på linsa her, holdt jeg på å si, noe på skjermen her, jeg må bare fjerne det. Vi hadde bare 1 mellomlanding, men vi hadde 2 flyvninger da, som var ganske lange begge to. Jeg ser her at vi fløy først til Doha, og den flyturen varte ganske lenge, og så fløy vi fra Doha og til Den Pasar. Og gjennom Qatar Airways så fikk vi ha med oss 30 kilos bagasje, og det er jo veldig, veldig bra. Så det var vi kjempefornøyde med. Og til sammen så kostet flybillettene 6.784, og vi har regnet oss frem til at hotellet kostet omtrent sånn 3.000. Så til sammen ble det nærmere 10.000 da, for oppholdet og flyturen. Jeg ringte ned i forkant etter vi hadde bestilt hotell, fordi hotellet det bestilte vi også gjennom deres sider. Vi søkte litt rundt, og så endte vi opp mot et hotell som heter Mason at Sea, og da ringte jeg ned for å høre litt sånn, hvordan er været, hvordan kommer vi oss til og fra flyplassen og sånt. Og da bestilte vi da transport fra flyplassen og til hotellet, og det kostet 350 000 rupis. Og jeg kommer tilbake til det her med valuta, for det er litt sånn, hæ? Når vi bor i Norge, og en krone på en måte er en krone for oss. Men en krone der nede er, altså ja, det er skyhøyt beløp i forhold til hvordan vi tenker med kroner her hjemme. Og når du kommer ned på flyplassen i Bali der, så er det helt sykt mye fake taxis. Det er folk, altså alle mulige folk som prøver å få deg inn i deres private biler, og de tar gjerne veldig mye mer enn hotellet. Så jeg vil virkelig anbefale dere å ringe hotellet dere skal være på, og spørre om de har noe tilbud. Og hvis ikke, så ikke hoppe inn i en fake taxi. For å snakke litt mer om utlegg, så blir det veldig mye sånn, hele tiden så kjøper man seg noe småtteri, så ble liksom utlegg både her og der hele tiden. Men om vi skal legge sammen alt vi brukte der nede, så gikk det veldig mye på mat og drinker her og der, og utflukter og litt sånn, og til sammen brukte vi kanskje 10.000 på 2 uker, på mat og ja, alt mulig rart, kafébesøk, utflukter som jeg sier, inngang til strender, pluss pluss. Og det var vel omtrent det vi hadde satt av til å bruke der nede. Og man kan absolutt klare å bruke mindre, men vi ville gjerne på litt forskjellige kaféer og reiste litt rundt, så ja, det var liksom det vi brukte. Over til temperatur, så var det helt sykt høy luftfuktighet der nede. Det var helt sånn, vi kunne nesten ikke, det var helt sånn vanskelig å puste til tider, for det var så høy luftfuktighet. Og hvis vi krøllet håret vårt og gikk ut, så var det som rett, eller ikke krøllet igjen da, på et kvarter. Og håret mitt holder helt sjukt godt på fasong og ting og tang, men når det er så høy luftfuktighet som du nesten sitter i en bastu, så bare faller alt sammen. Det var kjempevarmt der hele tiden, men det var selvsagt varmest midt på dagen. Så, altså, solkrem er sykt viktig, altså sånn, du kjenner ikke engang hvor varmt det er da, når du har vært der et par dager, og det er lett å undervurdere sola, men sola er kjempesterk, jeg vet ikke hvordan den er liksom spredt ut ved året, om det er noen endringer, men i alle fall når vi var der, så fikk vi høre at det var regntid, det var det kanskje et kvarter om dagen, at det regnet bittelitt, og så var det kjempevarmt resten av dagen, så det var i alle fall ikke noe problem, og vi brukte veldig mye lette plagg. Og jeg hadde aldri noe tettsittende, eller noe langarmer eller sånne ting, for det var bare svett-o-mator, holdt jeg på å si. Det funket ikke. Maten der var egentlig ganske skuffende. Jeg hadde sett for meg noe helt annet, og det er jo litt sånn,
Jeg har vært i Thailand for eksempel, og der er de jo, altså maten der nede er jo så sjukt god. Og vi endte jo opp med å like typ en restaurant, for de hadde liksom green curry suppe og ris og kylling. Men veldig mange restauranter baserer seg på internasjonal amerikansk mat, om jeg kan si sånn. Litt sånn chips, poteter, burger, kylling, helt sånne enkle, ja, litt sånn amerikanske, skandinaviske retter, dere skjønner ikke hva jeg mener. Jeg tenkte kanskje mer det var sånn wok og ris og ditt og datt, men det var det ikke så mye som jeg hadde trodd av da. I hvert fall ikke i området hvor vi bodde, i Seminyak. Og i Seminyak var det også veldig mye fine kaféer av alle mulige typer slag. Så vi slet litt med å finne middagssteder, og gikk egentlig ganske mye på dem samme, mens kaféer og sånt, så var det tusenvis av veganske tilbud, smoothies, kaféer, is, alt mulig rart var det sjukt mye av. Jeg tenkte, altså det er jo litt dumt da også ikke lese om det, men jeg tenkte det skulle være litt mer sånn nasjonale retter. Når jeg og Anders var i Thailand for eksempel, så spiste vi liksom ris og chop suey og green curry og red curry og alt mulig sånne asiatiske retter hver dag. Men der nede så var det bare en restaurant vi fant i området vårt hvertfall, som het Luron, som hadde akkurat det vi ville ha når det kom til sånn chop suey og litt sånt da. Så der spiste vi en god del middag faktisk. Jeg trodde maten skulle være mer lik de andre asiatiske landene jeg hadde besøkt, men det var ikke det jeg hadde sett for meg. Og nasjonalretten deres var stekt minigris, tror jeg, og det spiste vi aldri, så det var, liksom, det var litt ulikt enn hva jeg hadde sett for meg da. Internett der nede var overraskende. Det var veldig, veldig bra nett på hotellet vi bodde på, og der var det veldig bra nett. Det var også nett på alle kaféer, beachclubs. Nå var jo ikke vi på så mange beachclubs da, men om du var på stranda, så kunne du koble deg til nettet på en beachclub om du trengte det. Det var liksom nett på den stranda vi var på, det var liksom nett egentlig overalt. Stort sett alltid også veldig bra nett på kaféer og restauranter og sånt. Så har jeg skrevet ned litt om strender, fordi vi bestilte et hotell som lå nærme Kuta Beach, fordi vi bare så en strand på kartet og tenkte, ok, der vil vi bo. Men den stranda der var ikke populær, rett og slett for at den var helt sjukt. Altså, det var en ukontrollert strand på en måte. Det var så mye bølger og så vanskelig å bade der, så vi pleide å gå ned dit på kveldene for å se solnedganger og sånne ting, og det er jo helt perfekt strand å se solnedganger på. Kjempelang strand og veldig mye beachclubs og populære steder bak, men stranda var liksom ikke noe sånn sole seg og gå badestrand. Så det skuffet oss jo egentlig litt, for vi hadde jo gledet oss til å bade og hoi og hei, men det ble det jo ikke noe av. Vi tenkte jo også at siden vi bodde i Seminyak der da, så hadde vi gåavstand til stranda, og det hadde vi jo, men det var for mye bølger, så det var ikke mulig å bade der og liksom tilbringe en dag der da. Men det fant vi heldigvis ut av ganske tidlig, så vi hadde muligheten til å reise rundt på andre strender da i resten av ferien. Det var også røde flagg der, som betyr at man ikke kan bade, så det var skikkelig sikkerhet der også. Og tydeligvis ja, ikke en populær badestrand. Men jeg har skrevet ned et par strender som jeg tenkte å lese opp for dere. Green Bowl stranda var sykt fin. Veldig sånn surfestrand, litt sånn øde plassert. Jeg har vlogget ganske mye fra Bali, så dere kan jo se det der. Men den stranda likte vi veldig, veldig godt. Litt vanskelig å komme seg til og fra, det er det eneste. Eller til var ikke noe problem, for da leide vi taxi gjennom Bluebird-appen som funket i Seminyak. Men fra var det litt verre, for den lå i Uluwatu, og der hadde de ikke Bluebird. Så da endte det opp med at jeg måtte ringe en som jeg kjente, eller som kjente, en kontakt vi hadde fra hotellet, og så fiksa vi oss litt sånn gjennom der. Padang Beach var også en strand i Uluwatu, veldig, veldig fin. De hadde nett, den hadde maiskolber som de solgte, den var en restaurant der, det var liksom veldig, veldig bra da. Det var også do der, og aper som på en måte var rundt opp i skogen i nærheten, men det var en sykt fin strand med rolig vann og også surfemuligheter litt lenger ut faktisk. Og så den siste favorittstranden vår som vi besøkte var Dreamland Beach. Den her var sykt fin, så lang, så rolig, litt bølger her og der, men fortsatt solsenger og litt mer øde områder litt lenger bort, og bare virkelig sånn en Dreamland Beach, uten tvil. Vi valgte ikke å dra over hele Bali. Det skulle vi kanskje gjort, så hadde jeg dratt tilbake en annen gang, så ville jeg ikke bodd i Seminyak. Jeg ville heller bodd i Uluwatu da, hvor det var så mye fine strender for eksempel. Men jeg tenker at vi fikk opplevd litt sånn storbytrafikklivet i Seminyak, og veldig rolig liv i Uluwatu. Så det var egentlig en ganske fin kontrast å få opplevd begge deler da. Når det kommer til godis og potetgull og sånne ting, så er det helt sykt skuffende. All potetgull og all godteri og sånn som jeg vant meg hjemme, smaker ikke likt der nede. Vi spiste nesten ikke noe godteri, vi holdt oss til nøtter av alle ting, for det var det eneste som smakte vanlig og salt og digg. Så potetgull og godteri er bare
stryk. Så har jeg skrevet litt ned om valuta, cash og kort. Og vi tok ut cash som vi kunne bruke på for eksempel inngangsbillett, holdt jeg på å si, til strender og sånne ting. Også veldig kjekt å ha hvis man skulle kjøpe seg mais på stranda, eller det var litt sånne lokale mindre shopper hvor man ville kjøpe ting, for der tok de gjerne ikke kort. Men de tok kort på alle restauranter, kaféer og sånne ting som vi var på. Så for å si det sånn da, hvis du går på litt mer etablerte steder, så har de gjerne kortterminaler, men veldig, veldig kjekt å ta ut litt cash og ha her og der, til egentlig alt mulig rart. For å si noe om strømuttak, så hadde vi med oss adaptere, men på hotellet vi bodde på så var det vanlige strømuttak som vi har her hjemme i Norge. Men det var veldig greit å ha med adapter, sånn at hvis man var på steder der det var ikke kontakter som vi er vant med, så hadde man mulighet til å lade for det. Og en annen ting jeg vil nevne er at det å ha med seg powerbank er en kjempefordel. Vi hadde med powerbanker som vi ladet opp hele tiden og hadde med oss rundt, og det er veldig greit, fordi når mobilene blir varme så går de fortere tom for strøm, virker det som, og når man også da bruker dem her og der, så ja, blir det fort tomt for strøm, så det er veldig, veldig lurt å huske på å ha med seg det. Jeg vil også si noe om hvordan man kommer seg rundt der nede, og vi leste en god del på blogger og på tips og guides rundt omkring. Og jeg vil anbefale dere å sjekke ut noe som heter The Bali Bible, og også søke litt rundt på Bali Guides før dere reiser ned. Etter dere har sett denne videoen her selvfølgelig, men der får du veldig mye input og veldig mye svar på ting du lurer på. Vi visste ikke om Bali Bible før vi dro ned, så vi gjorde jo ikke det da, men i etterkant og mens vi var der nede, så leste vi litt på de ulike sidene. Og der lærte vi veldig fort at man skal ikke hoppe inn i fake taxis. Det er så sykt mange som svindler nede, og som er gærne, og som tar sykt mye mer enn hva du skal betale for det, den reisen du tar da med taxi. Så jeg vil virkelig anbefale dere å laste ned Bluebird-appen. Den brukte vi gjennom hele reisa, og i hvert fall når vi var i Seminyak-området, så var det veldig trygt at du så hvem som skulle kjøre, du hadde kontaktinformasjon om det var en ubehagelig reise, du fikk vite hvor mye du måtte betale i forkant, og nei, vet du hva, det var, det vil jeg virkelig anbefale dere. Alle Bluebird-sjåførene våre var også veldig snille, de hadde på en måte en, de hadde en verifisert jobb, holdt jeg på å si, eller sånn, taxiskilt av dem, bilen, alt var liksom godkjent, og prisene var i appen, og alt føltes veldig riktig da. Så jeg vil virkelig anbefale dere det, jeg vet ikke hvordan det er med taxiselskaper rundt de andre steder i Bali, men i hvert fall i Kuta og Seminyak-området, så kan du bruke Bluebird-appen. Så har jeg skrevet litt om hvordan vi bodde, og vi bodde som sagt da på Masonette Sea Hotel. Det var et veldig, veldig fint hotell med utrolig hyggelig staff, sykt god service. Alle som jobbet der var så snille og hyggelige, og altså man følte seg bare så velkommen og tatt vare på. Det var ikke alt for dyrt, og det var en ganske høy standard. Det var frokost hver eneste morgen som var god. Men som jeg sa i sted, skulle vi gjort om på hotell, så ville vi nok heller bodd i Uluwatu til en annen gang. Men altså, hotellet vi bodde på var det ikke noe å si på. Det var veldig, veldig fint. Det var et fint basseng. Det var rene rom. Det var nye hunkler hver dag. Det var redd opp senger. Alt var veldig, veldig bra på hotellet, sånn standardmessig. Så litt om hvordan folka der nede er. Det vil jo som ikke dra alle over i en kam, men vi møtte ganske mye slibre folk. Det må jeg jo si, det var veldig mye sånn, oh sexy lady, og vi ble liksom nesten klaspet på rumpa, og det var litt sånn, folk tok seg litt til rette, og jeg og Lone er jo ganske sterke personligheter, så vi sier jo gjerne ifra når vi opplever noe vi ikke synes er greit, og de har ikke så mye forståelse for sånne ting, i hvert fall av dem vi møtte som var slibrige. Men det er også helt sykt mye hyggelige folk, vi fikk oss masse kontakter på hotellet, og der var de veldig snille og greie mot oss, så altså, det kommer litt an på hvor du går, men vær beredt på at du gjerne møter noen som ikke alltid er så hyggelige da. Det, men sånn er det jo overalt. Så skal jeg bare si litt om hvordan det var med engelsk der nede og språk. Det er veldig, veldig fra og til. Noen kunne utrolig mye, noen kunne nesten ikke noe i det hele tatt. Det er veldig vanskelig å kommunisere med taxisjåfører egentlig, og folk som jobber på strendene for eksempel, og dem som er veldig sånn lokale. Mens for eksempel hotellansatte, de var veldig flinke i engelsk, mange av dem. Så restaurantansatte og hotellansatte kan gjerne engelsk ganske greit, eller ja, ganske godt. Mens om du snakker med folk som ja, ikke kan engelsk, og som er lokale og aldri har lært det, så er det jo litt verre igjen da. Men man kommer en lang vei med kroppsspråk også, tenker jeg. Vi shoppet ikke så veldig mye, så der har jeg ikke, vi shoppet egentlig ikke i det hele tatt, så der har jeg ikke så mye å si. Og ellers så var jeg veldig fornøyd med reisa og turen, og alt i alt så er jeg veldig, veldig glad for at vi dro. Men jeg må jo si det at når man kommer ned dit, så er det ganske annerledes fra det man ser på Instagram og YouTube, og det var jo jeg veldig opptatt av i vloggene mine, at dere skulle se det så ekte som det var.
Og det er mye søppel, det er mye fattige mennesker, det er mye fattige barn. Mange barn som går rundt i trafikken og selger seg selv, selger ulike saker og ting. Og det er veldig sånn, det er veldig mye korrupsjon, og altså, folk ser kanskje ganske lett på ting. Vi så på en måte unge jenter som gikk med en baby her og en røk i munnen, og liksom, veldig sånn, kulturforskjellene er jo selvfølgelig enorme, men du må ikke tro på alt det du ser på Instagram og YouTube, som er liksom at alt er perfekt, fordi det er det ikke. Det er veldig mye, ja, det er veldig mye skjult der nede, og det vil de gjerne ikke ha ut, for det er jo et turiststed. Men det er mange mennesker det er synd på der nede, og mange mennesker som lever harde liv, om jeg kan si det sånn. Så det er ikke bare en dans på roser, sånn som man gjerne ser det på Instagram, og inne på hotellresortene så er det sykt fint, og så kommer du til gata, så er det hjemløse hunder, katter, dyr generelt, mennesker som det er synd på, og så videre og så videre. Så det var egentlig en veldig trist del av turen, som satte skikkelig sånn søkk i oss, på en måte. Alt i alt så var det en veldig fin tur, og det er et kjempefint sted å reise til. Og jeg har veldig lyst til å for eksempel ta med Anders dit, og gjerne dra deg tilbake dit med Lone også. Men til en annen gang ville jeg absolutt bodd i Uluwatu, fremfor å bo i Seminyak-området da. Da hadde jeg kanskje liksom holdt med en dag i Seminyak. Men vi hadde vært så dumme at vi hadde boket 14 dagers hotell på det hotellet. Så da var det litt vanskelig å begynne å styre og ordne med, refundere det og sånne ting. Så vi bare ble der, hadde basen vår der, og så reiste vi litt rundt på dagsturer og ting og tang. Hvis du har lyst til å få mer info, så snakker jeg også veldig mye om utflukter og ting og tang i Bali-vloggene mine. Og så håper jeg at dette var til hjelp for dere. Jeg svarer gjerne på kommentarer hvis det er noe dere lurer på under som jeg ikke har nevnt, så ikke vær redd for å spørre. Og så ønsker jeg dere en veldig, veldig fin tur til Bali om dere reiser. Fortell veldig gjerne meg hvordan det var. Og kom gjerne med tips til andre reisesteder dere anbefaler, og ja, tips generelt om reise. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Vi ses veldig, veldig snart igjen. Ha det!